Hallais folkens, og velkommen til en ny episode av Outer Wilds. Her er episode 4. Sjekk ut de tre første først. Det er viktig, fordi der skjer det masse interessante ting. Vi er nå tilbake i verdensrommet, og det vi skal finne ut av er hva som har skjedd med den forsvunne arten Nomai. Og det vi fant ut i de forrige episodene er jo det at de er på utkikk etter øyet av universet, eller the eye of the universe, eller noe sånt, som er tydeligvis en eller annen spesiell planet, eller et eller annet greie som de får å lete etter. Og så på vei, når de har vært å lete etter det, så har de møtt på noe sånn ond planet, eller noe ond røtter, noe ondskap i hvert fall, som har ødelagt for dem, og som har gjort at deres skip har krasjet i tre forskjellige planeter eller noe sånt. Og i den ene planeten så har vi funnet spor etter dem, og vi skal egentlig bare fortsette sporet for å finne ut hvor de har forsvunnet. Så finner vi ut hvor de er, rett og slett. Tilbake til Brittle Hollow for å finne sporene som vi var på etter Nomai. Jeg er fortsatt ikke så veldig god på landen her. Greia. Fantastisk. Jeg må ha på meg den. Ok, nå er jeg tilbake på denne planeten, men jeg husker liksom ikke hvor jeg fant inngangen til der byen. Husker dere det? Åh, her er den der sola til den her planeten som skyter ting som kan ta meg. Au! Ikke se det. Drept meg selv. Alt for lenge sett på alt et pelle. Hvor var det krasjet skipet? Der! Her må det være. Her er det. Perfekt. Da må jeg bare lande her. Hvordan gjør jeg det igjen? Åh! Her har vi en bedre landingsmåte, vet du. Herre var litt bedre enn jeg. Etter fire episoder har jeg endelig lært meg å lande. Sånn halvveis. Her var ikke noe bra landing det heller. Ja, ja. Her var da altså det lille som er en av det romskipet til Nomaian som landet på denne planeten. Og da gikk vi gjennom her, husker jeg. Og ned her. Ned her. Åpna her. Wow! Ja. Ja, ikke sant. Så er det det å komme seg ned her. Uten å rase! Nei. Spring. Da er jeg her. Ok. Et steg videre til å komme tilbake til denne byen som de har bygd på denne planeten. Og fortsette å følge sporet deres. Her er den byen! Fantastisk. Vi er tilbake til den byen. Da må jeg bare finne veien. Der er det bildet de har av Eye of the Universe. Her, vet du. Ok. For det vi fant ut i slutten av forrige episode var at, wow, var at de hadde bygd en vei over... Denne planeten raser sammen. Men de har bygd en sånn vei hvor jeg kan følge de her krystallene for å gå på taket. Og det er det neste sporet til å følge de her. Så hvis jeg bare... Jeg kan bare gå her og følge her krystallene. Så finner vi sikkert veien til Nomaien. De lager rare... Wow! Nå går jeg liksom opp ned, egentlig.
Og det svarte hullet rett over meg. Fantastisk. Det gidder vi ikke å dette ned på igjen. Det har vi dutt i nok på. Så mye rare lyd av de her krystallanlaget. Kanskje jeg kan... Nei. Går videre, vi. Wow. Shit, det er ting som bare ramler ned i det sorte hullet. Det hele planeten raser bare mer og mer sammen. Jeg prøver liksom å gå fra en krystall til den andre, den korteste veien, sånn at jeg ikke detter ned i det sorte hullet, for det gidder jeg bare ikke. Jeg håper jeg er på rett vei. Jeg regner med det. Oi, og så må jeg huske på oksygenet mitt og sånt da. Det er så lett å glemme av at jeg må ha oksygen og fuel. Ok, nå nærmer vi oss nå her, folkens. Jeg håper vi finner noen trær, fordi jeg trenger oksygen. Jeg kan fortsatt ikke dette oppover, helst ikke, men det sorte hullet er faktisk ikke over meg nå. Oi, shit! Ah, nå går krystallene oppover her veggen. Altså, jeg blir veldig forvirret av det her, kjenner jeg, fordi man vet liksom ikke helt... Man vet ikke helt... Står jeg nå? Ja, det gjør jeg. Jeg bytter liksom hva som er bakken. Jeg blir helt forvirret over hva som er opp og hva som er ned nå. Tre minutter igjen med oksygen bare! Å nei, hvor er trær når jeg trenger dem? Det er ikke noe trær her, det ser jo ikke sånn ut. Men nå begynner jeg å nærme meg noen sånne nye Nomai-bygninger, gjør ikke jeg det? Her er det Nomaiene har bygd. Ja! Men da håper jeg jo at de har trær, da. Wow. Ja! Fantastisk! Ok, nå har jeg kommet videre til neste sted Nomaiene har bodd, tydeligvis. Og jeg håper at Nomaiene har et tre, fordi jeg har nødt til å finne et tre. Nei! Det her er Ghost Matter. Det jeg tar skade av. Det var ikke det jeg trengte. Jeg trengte trær. Trær. Jeg har ikke noe mye oksygen igjen. Jeg kan ikke. Wow, hva er det der? Å nei, det sorte hullet er fortsatt under oss. Ok. Wow. Jeg skjønner at de ikke kunne bo her lenger, fordi... Her... Ghost Matter igjen? Nei! Det er bare ting som... Er ikke det et tre? Nei, det er ikke et tre. Jeg skulle ønske det var et tre. Det er ønsketenkning. Nei, jeg vil ha et tre! Enn den her, fører den meg til et tre. Det har vært fint. Så lite oksygen igjen. Jeg må ha et tre. Jeg har ikke tid til det her. Er det et tre? Et tre! Ja! Perfekt! Ok, da har vi litt bedre tid. Da kan vi se oss litt omkring. Det var mye av det der farlige stoffet som gjør at vi dør, som var rundt her nå. Ja, men så koselig da. Nomaiene pleide å ha festivaler hvor de delt kunnskap. Det er jo hyggelig, men jeg føler at det er noe mer vi må lese enn bare om festivaler. Så vi bruker denne scrollen her. Så ser vi hva som står.
Ja, det viser seg jo da at Nomai-rasen en rase som aldri holder seg på ett sted. Det en rase som alltid reiser og har aldri ett hjemsted, fordi de alltid ferier rundt og prøver å oppdage nye ting i universet. Så de snakker om at de har lyst til å lage seg et nytt skip, fordi de har ikke lyst til å bli her lenger, fordi de trenger å gå ut og reise og møte flere Nomais og del kunnskap. Men grunnen til at de ikke har fått bygd et nytt skip er fordi de bygger for mye her, og at de bygger for mye ting for å prøve å finne øyet av universet. Så de snakker om at de hadde lyst til å bygge et nytt skip. Og de må jo kanskje ha fått bygd et nytt skip, da, for de er jo ikke her lenger, så de må jo ha reist. Men de snakker mye om alt de har brukt på å bygge på Askeplaneten, altså den der sandplaneten vi var på den gangen. Så kanskje det mer på den planeten vi må finne ut av. Men vi får bare fortsette å følge sporet deres. Oi, her var det noen store tårn av noe slag. Går vi fortsatt opp ned? Jeg skjønner ikke. Oi, se på det. Oi, ting raser jo hele tiden. Oi, se her da. Hva er det her for noe? Åh, skoledistrikt. Meltwater distrikt. Eye Shrine distrikt. Black Hole Forge distrikt. Ok, så her mange forskjellige typer distrikter. Inni her skoledistriktet. Kan jeg gå her? Hjelpes meg. Jeg blir veldig forvirret over at jeg kan gå på alle vegger. Åh, der den der skyggemånen. Som bare liksom en spøkelse. Wow! Ja, jeg kommer jo ikke meg over her. Det alt for langt over. Jeg nekter å hoppe over her. Det dette er nede i det svarte hullet, det jeg sikker på. Altid glad når jeg finner trær. Oi, hva er det her? Black Hole Forge Control. Kan jeg kontrollere det svarte hullet? Hva gjorde jeg nå? Jeg trakk opp den der. Ja vel, hva betyr det? Var det nirre i det sorte hullet? Oi. Altså, jeg skjønner ikke alt det her teknologien de her har bygd. Veldig rare greier. Hvor skal jeg ikke dette ned? Nå dro jeg i hvert fall opp noe som jeg kanskje kan gå inn i. Her fortsetter de å snakke om det prosjektet med de to planetene som en sånn sandplanet. Som trenger noen rare greier, som jeg ikke skjønner. Åh, her en ny scroll. Wow! Den kan vi legge inn her. Ok, så man trenger en warp core, ikke at jeg vet hva det er, for å få det her prosjektet deres i gang. Og en måte de kunne få tak i den er å få det fra deres skip. De snakker om det anglerfish. Oh, det den fisken som spiste meg i forrige episode! De var nødt til å få tilbake til den mørke, den mørke planeten hvor den fisken var. Og så sier de, og de snakker om at de må holde seg unna den fisken. Men de snakker om en fossil av den fisken, sånn at de kan holde seg unna den. Og det de lærte av den fossilen gjorde at de klarte å holde seg unna, eller kunne lære seg å holde seg unna den fisken. Men de har aldri klart å teste det. Ja, hva er det da? Ok, så de har krasjet et skip på det der stedet hvor den fisken er, og de trenger det som er i det skipet.
Ja vel. Jeg skjønner. Ok, nå har jeg kommet meg på toppen av den her. Isbreen. Oi! Nå er jeg på topp. Oi, nå er jeg... Jeg har funnet en hemmelig nedgang, folkens! Som kan gjøre det lettere for meg å komme ned. En annen vei! Åh! Det er mye lettere vei å komme seg ned gjennom isbreen. Åh, fantastisk. Ok, men da vet vi det. Om vi skulle dø, så vet vi at det er en hemmelig inngang ned isbreen. Åh, digg å finne ut det, da. Er alle de her døde nomais, liksom? Det virker jo litt sånn. Det er jo litt trist, da. Ok, nå er jeg i tempelet til øyet. Det ser man til og med på det store vinduet. Her sier de jo da at det eneste grunnen til at de er i mitt solsystem er fordi at de skal finne det signalet til øyet. Hva er øyet av universet? Øyet er gamlere enn universet, så tenk så mye det kan lære oss. Det er nok et høyt intelligent vesen. Og det var det signalet fra det som førte dem hit. Kanskje det er et kosmisk bibliotek? Hvordan kan øyet være gamlere universet selv? Kanskje det er fra et annet univers? Her står de og prøver å finne... Hva er det som skjer? Planeten sprengtes, rett og slett. Hele planeten ble ødelagt. Her skjedde jo når vi var oppå. Det er sant, det. Det glemte jeg. Men nå vet vi i hvert fall en snarvei dit. Det er gjennom isbreen. Da er vi tilbake her, og de fortsetter å spørre. Skal vi se? Skal vi fortsette å lese om det her? Hva er signalet til øyet, lurer de på nå? Kanskje øyet prøver å kommunisere med dem? Og det er et rop, kanskje? Signalet er øyet sin stemme, og det snakker et språk som de ikke kjenner til ennå. Det var på en måte det de har funnet ut om det her øyet, da. Ikke så veldig mye. De har ikke funnet ut så veldig mye, tydeligvis. Og det er jo for så vidt greit. For vi vet jo heller ikke så veldig mye om det her øyet. Her var det. Ok. Vi tok ned den her, som er da tydeligvis det Black Forge-greia. Hvor er den? Nei, vi dro den opp! Da er spørsmålet, hvordan kommer vi oss opp dit? Det er faktisk spørsmålet, det. Aner ikke hvor jeg skal. Det er ikke vel så lett å finne ut hvor man skal nå videre. Ok, da skal vi ut og fly. Men... Hallo! Yeah! Jeg har vært inne i romskipet hele tiden og ventet på det. Jeg har bare suttet i liksom sånn... Gjemmet seg bak... Ja, jeg har egentlig bare suttet og hatt ansvar for dataen. Ja, ja. Hele tiden. Den planeten du har vært på, da, det er der jeg kommer fra. Det er det! Ja, okay. Og alle på den planeten har bart og brille! Ja, ja. Nå skal jeg vise deg. Han ser jo litt ut som deg. Eller han ser kanskje... Han gjør faktisk det. Han ser kanskje mer ut som meg, jeg vet ikke. Dette her er jo planeten vi kommer fra, da. Så nå har jeg jo bare tatt med meg kompisen min fra planeten jeg kommer fra. Se han her. Tenk fin. Åh! Åh! Litt creepy. Litt creepy. Og veldig søt. Men veldig søt. Ja. Akkurat som oss. Akkurat som oss. Litt creepy, men veldig søt. Ja. Ja. Det er beste beskrivelsen av oss, tror jeg. Ja. Litt creepy, men veldig søt. Veldig søt. Ja. Men hva har du gjort for noe? Altså, jeg blir jo kastet rett inn. Du ble kastet rett inn. Hva er det du har gjort for noe? Greia er at vi er i et solsystem. Og vi er ute og reiser og prøver å oppdage nye planeter og diverse. Men vårt største misjon er at vi leter etter en forsvunnet art.
Okay. Som heter Nomai. Og den arten har vi funnet mer og mer spor av på mange forskjellige planeter. Og vi har funnet ut at den arten leter etter noe som heter The Eye of the Universe. Ooh. Altså øyet av universet. Som kanskje kan være svaret på meningen med livet? Ja, ja, ikke sant? Ja. Det er akkurat noe sånt, fordi de har letet noe ganske lenge etter det. De har fått et signal som var veldig nært vårt solsystem. Okay. Som gjorde at de har kommet hit. Men kan jeg bare få lov til å liksom, skryte litt av dette spillet her? Hvor sømløst du gikk ut fra den planeten og ut i verdensrommet? Det var bare helt sykt rått. Null loading, liksom. Er ikke det helt sykt? Hele spillet er sånn. Det er bare sånn, eneste loadinga er hvis vi dør, og da liksom får vi sett alt det vi har gjort, og så spoler det på en måte tilbake. Kult. Det er helt fantastisk fint. Så stilig! Det er dritstilig. Altså, jeg må jo si at jeg er veldig fascinert av verdensrommet, så dette her er jo perfekt. Det er det faktisk. Så jeg tenkte egentlig at jeg skulle kaste deg rett inn i det, egentlig. Okay. Med å gi deg bare kontrolleren. Gi meg kontrolleren? Åh, shit! Ok, men ja, ok, greit. Vær så god. Jeg hadde ikke forventet det. Jeg tenkte jeg skulle bare sitte og kommentere. Nei, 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 jeg vil gjerne ha deg med, ikke sant? Ok. Jeg har liksom satt deg inn på en kurs nå, da, ja. Mot det her tvillingplanetene som du ser her. Fordi vi har vært på en planet og funnet de gamle på en måte, byene til de her nomaiene, og de snakket veldig mye om de her planetene, så jeg tror det er et klu her nå. Okay. Ja. Men jeg tror det er på den der store fylt med sand. Den der? Den, ja. Okay. Så du ser at den liksom fyller den andre planeten med sand. Kan jeg liksom krasje land i planetene, eller? Det kan du. Jeg er veldig dårlig på å lande, så jeg synes det er veldig gøy å se hvordan du... Ja, nå har ikke jeg fått noen informasjon om kontroll eller noe ting! Oi, det var ganske sømløs landing, synes jeg da. Du skulle sett noen av mine landinger. De er ganske heftige. Oi, dette er kult. Er ikke det dritkult? Er det sola? Ja, det er sola. Hva er det jeg leter etter nå? Fordi at denne sivilisasjonen er vel ikke på denne planeten? Nei, men jeg tror det er et eller annet smart på denne planeten som vi må finne. Fordi de snakket om denne Planet Project, eller noe sånt. Askeplanet-prosjektet. Okay. Så de har et prosjekt på denne planeten som jeg tror vi har nødt til å finne litt ut av. Fordi jeg fant ikke noe mer på den andre planeten. Nei. Men den henger fast i den planeten? Ja, eller? For hvis du går dit nå, så ser du at den planeten du nå er oppå, den tømmer sand ned på den planeten der. Oi, vi drukna nemlig i den sanden i noen episoder siden. Ok. Og den fylte opp en by med sand. Det var ganske heftige saker. Men så dette her er kanskje det prosjektet som de holder på med? Det kan godt være det. Og det ser ut som det er et slags tårn her. Og du ser jo sanden. Ja. Hvis du ser på det tårnet, så ser du at sanden går nedover. Åja, så det blir mindre sand? Det blir mindre og mindre sand, fordi den tømmer fra seg alt sanden. Men kan det være at dette her ikke er en planet i det hele tatt? At det er noe sånn at hele er en maskin bare? Kanskje. Det kan jo gå til. Nå er jeg jo sånn! Sånn er jeg jo litt for lav nå, eller? Åja, jeg kan jo hoppe opp, selvfølgelig. Du kan jo det. Jeg kan jo hoppe opp, sånn. Sånn, vet du. Oi, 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 oi. Ok, hva er det her? Se, her er det... Pass på kaktusene. Ja, de så ikke så snille ut. Og dette, da? Det kan du translate. Hvordan translate? Da, det er språket til Nomaian. Så det er, det er den. Ok. Du må holde inn. Ja. Sånn. Den her har jeg faktisk lest før. Da har jeg vært akkurat her. Den her er ikke så veldig viktig. Det er bare sånn snakking. Det som jeg tror er litt greia, er at jeg tror... Oi. Jeg tror at vi har tid på oss hele tiden. Fordi noen ganger når jeg har brukt veldig lang... Oi! Hæ, er det en person? Robot, kanskje? Det ser ut som en. Kan jeg analysere den, eller? Nei. Er dere noe du kan plukke opp? Nei. Den der? Nei. Nei. Det er fordi hver gang jeg bruker veldig lang tid, så virker det som at hele galaksen eksploderer, og så spoles det da tilbake til start igjen. Oi. Det så litt sånn ut. Så. Oi! Hå! Hæ? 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 Du teleporterte? Ja. Har ikke du gjort det før? Nei! Oh. Se hvor han da!
Hvor jeg havna? Du havna der jeg for å styre på i hele dag. Jeg styret på rundt der hele dag, og jeg visste ikke hvordan jeg skulle komme meg dit. Inn der, liksom? Jeg visste det var noe... Ja, yes! Åh, det er kult! Cool. Ja. Yeah, jeg gjør litt for meg! Nei, men... Oi. Hæ? Hæ? Nei, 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 nei! Å, men den... Ok, nå skjønner jeg hva vi skal gjøre! På grunn av at den feilen du gjorde nå, så skjønner jeg hva vi skal gjøre! Seriøst? Ja. Så jeg hjelper med å gjøre en feil? Ja! Det er helt fantastisk! Men dødde jeg da? Nei, du bare svever ut. Og jeg er ute i verdensrommet, tenkte du. Ja. Ja, ja, ok. Hvor du holder på å fære nå? Inni sola? Ja! Nei, nei, men han suger jo så jeg tenner. Eller, eller du suger etter det, jeg vet ikke. Det... Ja, ok, ok. Og nå nei, bruker nei. Du opp oksygenet ditt, fordi du prøver å... Ta kontrollen din. Men, ja. Vet du hva du akkurat gjorde? Nei, jeg aner ikke. Jeg aner ikke. Du fant akkurat det jeg håpet på, fordi jeg er på den planeten som du plutselig var teleportert til. Ja. Den styrer jeg på gjennom hele, veldig lenge. Med å liksom finne og komme meg frem og finne flere og flere spor av denne arten. Mm. Men jeg kom ikke meg opp til der du teleporterte. Oh. Fordi at jeg trykte på en knapp sånn at det var tatt opp en sånn stasjon opp til den plassen. Og så skjønte ikke jeg hvordan jeg skulle komme meg opp dit. Men nå vet vi hvordan vi skal komme oss opp dit, men da må vi først trykke på den knappen på den planeten, for så forhold til den andre planeten, for så å bli teleportert tilbake til den planeten. Det var veldig mye sånn tilfeldige ting jeg gjorde for ja. At det skulle... Men det var liksom derfor, fordi det sto så mye om den planeten. Ja. Skal vi se... Det, vet du. Gjemt her. Oi, hæ? Hvordan fant du det? Jeg fant det innanifra. Ah, ok. Så du var inne, ja? Ja, ja, ja. Ah, kult. Ok, så det vi må nå, det er å føre opp den der greia. Som vi har gjort nå, som du stakkars ikke har fått sett, så nå får du se det. Ja. Og så må vi skynde oss opp igjen, og så må vi flyge til den andre for så å bli teleportert dit! Ok. For her skal jeg vise deg. Mm. Du teleporterte opp dit! Der! Og jeg prøvde å komme meg opp dit så lenge, ja. Fordi... Jeg gjorde det her, og tok da opp denne stasjonen som de har laget her. Ja, ja. Fra det svarte hullet. Det er det svarte hullestasjonen som blir ført opp dit. Oh, så altså, du tenkte at du kunne være med den på vei opp? Ja, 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 ja. Det prøvde jeg også, og jeg prøvde liksom å finne en vei opp dit. Men det gjorde jeg aldri. Men så sto det masse om den planeten på alle dem her. Mm. Så sto det masse ting om den planeten. Ok. Så nå da, siden du har ført den opp? Så kan vi gå tilbake igjen der jeg var. Ja, og bli teleportert dit. Og så hva var det du gikk i? Det, altså? Jeg gikk i... Nei, for du gikk ikke på dere. Du gikk på den her, ja, ikke? Ja, jeg gikk bare midt. Ah! Ja, der, ja, der! Det var akkurat det som skjedde. Ja! Ok. Ok, nå er vi tilbake her. Hey. Og der er den som jeg har ført opp. Yes, ok! Fy flate! Jeg visste at jeg måtte ha deg for å få til det. Ja! Det var bra at jeg tilfeldigvis lå og gjemte meg ja, ja. Inn på skipet ditt. Oi, oi, hva? Ja, tilfeldigvis lå som en sånn stowaway, en blindpassasjer! Hva skjer her nå? Åja, her er for å komme tilbake. Oi. Oi. Så det er en fast travel? Muligens. Ja, ja. Good to know. Ja. Ja! For her, jeg prøvde å komme meg opp fra der, ikke sant? Men ja. Der ser du at tårnene er ødelagt. Så jeg klarte ikke å komme meg opp. Ah. Så den var som en sperre der. Oi, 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 oi. Men der er det jo en portal. Kanskje, eller du vil kanskje ikke fly gjennom der. Jeg er litt redd for å dette ned der. Ja, i den andre. Ja, så, plutselig. Jeg går vekk fra den. Nei, jeg kan jo ikke det. Hvor var jeg? Hva er her? Nei, men, nei, der er tårnet. Der skal jeg ikke dette ned. Nei, ok. Jeg vil gå her. Ja, sånn. Ja, ja. Nei. Det er skikkelig vanskelig det her, altså. Det er jo vanskelig å skjønne hvor man er hen, ofte, ja. Når ting bare snur seg sånn på den måten. Er vi... Ja, denne planeten her er jo... Pass deg! Ja, ja, men jeg må jo det! Det verste er at hvis jeg går på det her, det var det som skjedde med deg! Du gikk på det der, ja. Og da datte du ned, for det er dere der som er egentlig... Dere er... Toppen av... Ja. Eller det går... Det er ned, egentlig. Ja, nå så er vi i taket. Egentlig opp ned. Ja, vi står på taket. Jo, der, ja. Her er det trær. Fantastisk.
Se der! Det der hodet der, det er sånn de ser ut. Nomayan. Det er sånn Nomayan ser ut. Fra avstand så, så han nesten litt creepy ut. Ja. Men nærmest så ut som en sånn hyggelig... Jeg synes han ser vis ut. Ja, veldig vis. Veldig vis. Er det liksom... Er det en død Nomai? Det er jo det. Han ser litt sånn ut. Ser litt sånn ut. Her er det noe som har skjedd, altså. Ja. Som, se her. Er det kart, eller? Her ser ut som et kart, ja. Her er alle planetene. Det er de planetene vi var på, de tvillingplanetene. Ja. Og der er den der ekle grønne jeg var på. Ja. Der er den vi er på nå. Med den ja, der domen. Ja, ja. Mm. Og der er hjemplaneten vår, tror jeg. Ok. Ok, men hva betyr det da? Alt sikter seg mot noe på midten som ser ut som en slags sivilisasjon av noe slag. Det er jo... Wow. Her er ikke det brua som vi gikk inn. Er ikke det der vi gikk inn i teleporter? Nei, det er herre som er den der. Nei. Ja, at dette her er den, altså, ja. Den sandplaneten. Ja, for det så ut som herre her var der, der vi gikk over der, og der vi gikk over der. Og... Ok. Warp towers. Ja, så de har laget alle de her warp towersene her. Ja. Herre her er Ash Twin. Herre her er ja. Den der med sanda. Så de har laget alle de her for å teleportere seg til andre steder. Okay. Så vi var egentlig veldig heldige som gikk inn på den som teleporterte seg dit. Vi gikk ja. Inn i den og teleporterte oss hit. Ok. Så alle, ok, så de har bygd alt det som de er på den, har de bygd for å teleportere seg rundt i verdensrommet her. Kult. Det som er at før så har jeg jo funnet sånne typer. Ja. Projection stone. Du kan ikke bruke det til noe. Jeg putta dem i et slags sånn vann som gjorde at jeg kunne gå i det vannet, og da så jeg hvordan det så ut akkurat der og da. Ja. Men det var det, liksom. Nå så vi jo at det siste de sa her er nesten at vi skal til... til... High Energy Lab on Ember Twin. They clarify each tower's warp destination. Det virker som at det er 6 tårn. 1, 2, 3, 4, 5. Altså, de skrev at det var 6 tårn og 6 forskjellige teleporterer, men det er jo bare 5 planeter. Det er det jeg lurer kanskje på om skjer med dem her. Oi, vent litt! Her er det! Du kan sette en insert der. Oi! Ja, og hvis jeg nå går i det her... Ja. Ja, nå må jeg putte den inn igjen. Så ser jeg... Oi, hjelp. Hæ? Vent litt. What? Hæ? Ok, dette her er jo bare... Dette var skikkelig creepy. Ja. Hva i all verden er det her? 1, 2, 3 lyse. Ja. Eller? Det virker som at, dette her, at du er inne i trakteringsmasj... Nå er du et... Nei, du er nå er jeg her igjen. Ja, ok. Ja. Ja. Men dette her teleporterer vi da tilbake igjen? Ja, jeg tror det. Det gjør vi, vet du. Men da er vi tilbake. Kanskje vi skal prøve å komme oss inn i hjertet da, av ja. Denne planeten? La oss gjøre det! La oss gjøre det! Ok, nå er du kjempelite. Det er jo ikke noe sand her lenger! Nei, det er ikke sand her i det hele tatt lenger. Nei! Oi, oi, oi! Åh, det gikk bra det. Åh, der følte jeg at nå... Nå har du litt bensin da. Ja, det har jeg. Og det eneste måten jeg får bensin... Nei, jeg har aldri funnet ut det, egentlig. Okay. Du bare lar det gå sin gang. Ja. Ja. Så kommer vi oss inn i, innerst inn her, da, tror du? Uansett hvilken vei inn man tar. Ja. Så, hva er det der for noe? Det som er oppi da? Den andre planeten. Det er den planeten vi kom fra. Å oh, ja, ok. Det bare blir mer og mer ødelagt. Så. Ja, nå ser det ut som at... Hva er det for? Hæ? Nei, åja, oh, det er nå eksplosjonen skjer. Å oh, ja, ok. Nei, det er nå! Har vi brukt igjen nå? Nei, vi var så close! Nå fikk jeg se hvordan det skjedde, for det flere ganger jeg bare, hæ, hva som skjer? Så hadde jeg skjønt at det er det som har skjedd. Til vi var på de andre øya der.
hele reisen får vi se liksom på nytt. Det jo greit med en liten recap. En liten recap, ja. Liker dere serien? Har dere lyst til å finne ut hva farsken er som skjer ute i her universet? Og bli med meg og nå også min gode makker Chris, som har hoppet inn i prosjektet. Ja. Og var en snikpassasjer i skipet. Snik med meg! Ja. Så slenger jeg en tommel opp hvis dere vil se mer, og så snakkes vi i neste episode av Outer Wilds. Ha det! Ha det!